Mitt navn er Morten Jagen, og jeg er lærer ved Nordahl Grieg videregående skole i Bergen. Jeg skal i dag gi deg en liten innføring i hvordan du kan sette opp et likviditetsbudsjett. Som du sikkert vet, så er et budsjett en talloppstilling som viser konsekvensen av de økonomiske aktivitetene bedriften planlegger å gjennomføre. En bedrift har to ulike budsjetter. Den har et resultatbudsjett, og den har et likviditetsbudsjett. Der resultatbudsjettet viser hvor mye bedriften kommer til å tjene eller tape på driften, så vil bedriften i likviditetsbudsjettet få en oversikt over pengestrømmene i bedriften. Det vil si at bedriften vil vite om den kan ha mulighet til å betale sine regninger når regningene forfaller. Likviditetsbudsjettet sier altså noe om forholdet mellom innbetalinger og utbetalinger. Standardoppsettet for et likviditetsbudsjett er som følger. Du tar innbetalingene, altså de pengene bedriften mottar fra sine kunder, minus utbetalinger, altså de pengene bedriften betaler ut for varer, husleie, strøm, altså alle utbetalinger bedriften gjør, og får et innbetalingsoverskudd. Likviditetsreserven IB er de likvide midlene, altså penger, bankinnskudd, som bedriften har i begynnelsen av den perioden du setter opp likviditetsbudsjettet for. Mens likviditetsreserve UB er den likviditetsreserven bedriften har i slutten av den perioden du setter opp likviditetsbudsjettet for. For å finne likviditetsreserve UB så tar du innbetalingsoverskuddet pluss likviditetsreserve IB, og der får du likviditetsreserve UB. Likviditetsreserve UB vil være den samme som likviditetsreserven IB i den neste perioden du setter opp likviditetsbudsjettet. Det skal du få se i det lille eksempelet jeg skal vise deg til slutt. Her ser du et enkelt likviditetsbudsjett. Bedriften har en del innbetalinger. Den har en del utbetalinger til leverandører, til lønn, kjøp av litt inventar og til andre driftskostnader. Så har man regnet ut innbetalingsoverskuddet og likviditetsreserve IB og likviditetsreserve UB. Utifra de punktene som står under, så skal du nå sette opp et nytt likviditetsbudsjett for bedriften. Der vil vi ta høyde for at alt varesalget er per 30 dager, og at alt varekjøpet skjer per 15 dager. Og alle de andre utbetalingene, de skjer i samme måned som kostnaden oppstår. Når man skal lage et likviditetsbudsjett, så er det lurt å sette opp utregningssystemet først. Altså, man skriver opp de månedene man skal lage budsjettet for. Kanskje så en sum her borte. Så skriver man opp innbetalinger. Skriver man opp utbetalingene sine. Her har vi jo flere utbetalinger til leverandører, lønn, kjøp av inventar og andre driftskostnader. Vi får da sum betalinger. Så kommer innbetalingsoverskuddet, TIB og TUB. For å gjøre det litt mer oversiktlig, så er det greit å sette opp noen linjer og streker. Jeg foretrekker ofte å lage litt ekstra med streker her nede, sånn at jeg er helt sikker på hva jeg driver med. Det første punktet vi må ta hensyn til, det er at alt varesalg skjer per 30 dager. Det vil si at
De varene du selger i januar, de får du pengene for i februar. Det vil da si at de pengene du får inn fra dine kunder i januar, er for varesalget du hadde i desember. Og varesalget i desember er 782.300 kroner. Pengene du får inn i februar er fra varesalget i januar. Det er på 462.000 kroner. De pengene du får inn i mars er varesalget i februar på 594.000 kroner. For å få sum så plusser vi bare de tre. Som du ser så bruker vi ikke innbetalingene i mars for oppgaven, fordi de kommer først i februar. Nei, først i april. Så kommer kanskje det som er vanskelig. Alt varekjøp, det skjer per 15 dager. Det vil si at halvparten av de varene du kjøper, må du betale i den måneden du kjøper varene, mens den andre halvparten betaler du i måneden etter. For å regne ut det, så må du periodisere varekjøpet, og det har jeg gjort slik at jeg bare skriver inn tallene. Halvparten av varekjøpet i desember og halvparten av varekjøpet i januar skal du få i januar. Det blir 436.250 kroner. I februar så skal du få halvparten av varekjøpet i januar og halvparten av varekjøpet i februar. Det blir 373.520 kroner. I mars så skal du få halvparten av varekjøpet i februar og halvparten av varekjøpet i mars. Det blir 403.760 kroner. Så kan vi summere de og får summen for hele kvartalet. Lønnen var 52.000, den skjedde det ingenting med ifølge oppgaven. Skriver bare inn for hele perioden, og til slutt summere det. Bedriften kjøpte litt inventar, den kjøpte 30.000 for 30.000 i januar, og den kjøpte for 65.000 i mars. Tilsammen kjøpte bedriften inventar for 95.000 kroner i dette kvartalet. De andre driftskostnadene var 53.400 kroner per måned. Skriver inn de og summerer de. Da har vi fått lagt inn alle utbetalingene denne bedriften har. Mye av det var jo likt de tallene i oppgaven, men forskjellen lå jo på innbetalingene og på utbetalingene til leverandører. Neste trinn er å summere utbetalingene. Da summerer vi bare hver kolonne. Neste trinn er å finne innbetalingsoverskuddet. Innbetalingsoverskuddet er innbetalingene minus sum utbetalinger. Vi hadde innbetalinger på 782.300 i januar, og vi trekker fra 571.650. I februar så hadde vi innbetalinger på 462.000, og vi hadde utbetalinger på 478.920.000. Da ser vi at vi får innbetalingsoverskudd i minus. Det vil si at bedriften har flere utbetalinger enn innbetalinger denne måneden. Så kommer vi til mars. Der har vi innbetalinger for 594.000. Vi har utbetalinger for 574.160. Så kan vi også gjøre det samme på sum for kvartalet. Vi tar suminnbetaling som var
1.838.300 minus 1.624.730. For å finne likviditet i B i januar, så går vi bort her og finner likviditet i B her, fordi den forandrer seg jo ikke, så den vil være 48.500 uansett. Men på grunn av endringene i varesalg og varekjøp og inn- og utbetalingene der, så vil jo likviditet UB forandre seg. Så her tar vi da innbetalingsoverskuddet, som var 210.650, og plusser på 48.500. Og får en likviditet UB på 259.150 kroner. Likviditet UB i en måned er likviditet IB i neste måned. Og får da likviditet IB på 259.150. Her ser vi at innbetalingsoverskuddet er i minus, det vil si at bedriften hadde flere utbetalinger enn innbetalinger i februar måned. Så da må vi trekke fra innbetalingsoverskuddet i stedet for å legge det til, og det enkleste er bare å ta 259.150 minus 16.920. Vi får den nye likviditet UB på 242.230. Det blir da likviditet UB i neste måned. Så hadde vi da et innbetalingsoverskudd på 19.840 i mars, og plusset på 242.230. Og får likviditet UB på 262.070 kroner. I sumkolonnen, likviditet IB for hele første kvartal er det samme som likviditet UB, nei, likviditet IB i januar, som var 48.500 kroner. Så tar vi innbetalingsoverskuddet for hele perioden, som var 213.570, og plusser på 48.500, og finner da summen for hele kvartalet. Og summen for hele kvartalet på likviditet UB skal alltid være lik summen på likviditet UB i mars. Det var en kort innføring i likviditetsbudsjettet.